Jeg heter Hallvard Ligård, søbruker fra Alvdal. Har i dag 120 vinterfôret sø. Jobber i tillegg 60-70% uten garn. For noen år siden gikk jeg til innkjøp av drone for å kunne bli litt mer effektiv i enkelte prosesser på garn. Da kanskje spesielt sanking og tilsyn. Litt av bakgrunnen til det var veldig spredt beta-atferd på dyra. Langtekkelig sanking en og en halv måned. Samtidig som jeg har veldig lang resevei hjemme fra garn og inn på beteområdet. Så da prøver vi å gjøre noen grep for å bli mest mulig effektiv når jeg først er i området. Så jeg valgte da å kjøpe en DJI-drone for å raskt kunne få litt overblikk over sankeområdet, identifisere dyr, ja, sømfare områdene for om det er noen dyr. Ser at det har enkle ting, veldig god utnyttet av dronene. Du kjenner noen meter opp fra bakken og får ganske god oversikt. Så litt ulemper med vær og vind, for eksempel. Blæste for kraftig eller regnende, så det er ikke brukt drona. Så er det på ingen måte noe erstatning for en god gjeterund, eller god beteatferd, eller GPS-bjuller, men det kan være et godt supplement til de tingene der. Så alt i alt veldig fornøyd, og synes drona er et nyttig verktøy i min næring. Jeg har forbedret noen ting. Kanskje vil jeg ha en mulighet for å utstyre drona med en leser som kan lese av merkene på dyra automatisk. Da kan du få loggført tilsyn av dyra med plotting på kart, som kan være veldig nyttig for dokumentasjon og egenbruk.